Mitt navn Bjørn Inge Johansen, og jeg stiller til valg for Alliansen. Nå skal jeg snakke litt om klima og miljø. Tror jeg på at verden står ovenfor miljøutfordringer? Ja, det gjør jeg. Tror jeg de er menneskeskapt? Ja, det gjør jeg. Tror jeg at klimaet kan forandres med å avgiftsbelegge mennesker? Nei, det tror jeg ikke. Det som er problemet i verden i dag, det er at vi har hugd og kriget og sprengt og ødelagt alt som heter for skog rundt omkring. Hvis vi skal ha en god klimapolitikk, så er vi nødt til å bringe vatten der det er ørken, sånn at træren kommer tilbake, så de kan beholde en naturlig fuktighet i jorda. Det er det vi er nødt til å gjøre. Vi er nødt til å lage power tower, som har vanntanker som vi kan frakte igjennom tørre områder i verden. På den måten er vi nødt til å hjelpe klima og miljø. Her i Norge er ikke noe problem. Vi har nedbør, vi har vann, vi har skog. Og vi har muligheten til å legalisere industrihemp som plukker opp CO2. Det er ikke noe problem for oss her i landet. Vi trenger ikke store, tunge, ødeleggende miljøavgifter i Norge for å ivareta godt norsk klima. Det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å se på Tyrkia. Tyrkia står i brann i dag fordi de ikke har vannet. De har ikke kjørt ut vatten. Men dagens teknologi har vi pumpa, vi har rørteknologi, vi har sprinklerteknologi. Dette er ikke noe problem hvis vi vil. Derfor må miljø- og klimautgiftene våre settes og rettes imot prosjekt som hindrer ørkenspredning. Det er klart at når Sahara har blitt 10 ganger større, når Arabia har blitt 10 ganger større med ørken, så er det klart at din ørken har en mye større varme. Det løfter temperaturen høyt opp, sender vann opp til Norge der vi ikke trenger det. Sender dårlig klima, lager torden og lyn der det ikke trengs torden og lyn. Det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å få vekst tilbake der de ørkenlegger. Det er det vi er nødt til å gjøre, og det betyr at vi må legge inn vann i Sahara, vi må legge inn vann i Arabia, og vi må presse på med teknologi for at de skal få til det. Vi kan ikke bare ta imot flyktninger til landet for å berge klimaet, fordi klimaet er ødelagt der de bor. Vi er nødt til å gi dem yrkesfaglig utdanning, vi er nødt til å gi dem landbruksutdanning, vi er nødt til å gi dem utdanning om vann der de bor i ørken, sånn at de kan benytte seg av røranlegg, sånn at de kan benytte seg av sprinkleranlegg, sånn at vi igjen kan få skogsvekst i ørkenområdene. Og når vi får stabilisert ørken, så vil vi stabilisere klimaet. Det vil dere få se. Og det er Alliansen sin måte å redde det her klimaet på. Vi ser ikke noe hensikt i at folk må betale enda mer avgift for å flytte seg fra A til B. Det har ingen hensikt globalt sett. Vi er 5 millioner mennesker. Hvor mange biler er vi her da? Det er batteriteknologien som de har puttet i biler er bare tull. Det er bortkastet peng, alt vi holder på der. Vi må ta de midlene som de putter i Tesla og i Leaf og i alle disse batteribilene og batterisyklene. De midlene må vi gi til husholdningene, sånn at husholdningene kan få sine egne solcellepanel på sine egne bygg, sånn at hvert enkelt bygg blir selvforsynt. Hvis vi fjerner skatter og avgifter på solcellepanel, så vil eneboliger i Norge bygge opp sine hus med solcellepanel over natta. Og da har vi bruk for batteriteknologien. Og de batteriene kommer til å vare i 30-40 år, mens batteriene i en Tesla er heldige hvis de varer 7-8 år, før bilen enten blir krasjet, eller eieren er lei av en, eller han havner på skroten. Dette fungerer ikke. Det som fungerer, det er å gi penger tilbake til folket, så folket kan være med å støtte vanningsprosjekt rundt omkring i verden. Og så må vi presse på til andre politikere, sånn at de setter ut vanningsanlegg der det er ørken, så brann ikke oppstår i utgangspunktet. Bygg en ny fremtid i trygge tradisjoner. Stem på verneombudspartiet Alliansen for et godt klima, et godt miljø og en ny fremtid i trygge tradisjoner.